I de områdene her i landet hvor det finnes slagbjørn, mister saueeierne hvert år flere dyr. Sauene er nærmest forsvarsløse overfor bjørnen og blir dermed et lett bytte. Edvard Elsrud i Hedalen i Valdres hevder imidlertid at han har funnet løsningen på dette problemet. Hvorfor kappspringer du med sauer? Jo, det er for å se hvor rask den er. Jeg mener at denne saurasen er såpass rask at den kan løpe fra bjørn. Har du noe beviser på det? Ja, altså sist det var bjørn... Oi, her blir stanget i helom 13. Sist det var bjørn i en flokk med dalasau her på garen, så drepte bjørn 8 sauer på 1 kilometer. Disse saua her har nå 4 ganger løpt fra bjørn over en avstand på 5 kilometer, så det forsøket ser veldig lovende ut. Hva slags sau er egentlig dette? Det er en kryssning av gotlandsau fra Gotland i Østersjøen og norsk spærsau, som da er mye lettere enn den tradisjonelle norske sauen. Hvordan har du egentlig kommet fram, eller hvordan har du funnet denne sauedasen? Jeg reiste rundt og kappløp med all verdens sauraser, så folk trodde vel jeg var blitt litt snår, tenker jeg. Men det ser, som sagt, bra ut i dag. Hva heter egentlig denne sauen din? Ja, det var vel Oppland Arbeiderblad som kalte den for sprintsau, og det var til og med et latinsk navn. Jeg tror det var Breco Il Tempo eller noe sånt i denne retningen. Sprintsauen er uvanlig tam og kjernen. Sauene følger Edvard Elsrud nesten som hunder. Edvard Elsrud har studert bjørnen i Vassfaret i en årrekke, og han har skrevet bøker om dette emnet. I sin siste bjørnebok hevder Elsrud at den nye sauerasen vil føre til at problemet bjørnedrepte sau vil forsvinne her i landet dersom de tradisjonelle sauerasene blir byttet ut med sprintsau. Og lettbente, det er i alle fall Elsruds sauer.